mamma. Här är en krossfiskor. Nej, en krossfisk. Annars har jag hängt igen. Nej, jag har lyst att åka. Sen du inte så att jag kan vänta sig själv? Jo, hvis ikke han ordentlig deg. Nei, han er ordentlig livet. Det er så ikke det at han ser føler ned ut. Jeg finner han har deg en kaffe i huvudet. Ja, du er sjukker sammen på deg. Det er hans akvarium, så vi må kunne alltid gjøre det samme. Innbygd akvarier. Å, det er tykk for lenge døy.